Hei. Ja, jeg har kanskje ikke vlogget om stund, men det er ikke lyst til at jeg hadde bestevenninne med her på besøk. Og jo, så har jeg egentlig ikke gjort så veldig mye, da. Prositse meg selv, da. Men så har jeg også vært på trening. Vet dere hvilken trening jeg går på? Oslo Turn. Veldig morsomt. Synes jeg, da. Ja. Ja, jeg synes det er veldig morsomt, jeg. Ja, hva driver dere med i fritiden, da? Ja, jeg gjør egentlig ikke så mye. Ja. Jeg er kanskje litt stille på hver dag, fordi jeg har vært på trening, og så, ja. Vloggestad.